Hallo, boys and girls. Adrian her fra The Game Guiders. Velkommen til Mission 1 i Hitman 2 Silent Assassin. Dette har jeg gleda meg til. Anathema er første på plakaten, og Anathema er faktisk et band som jeg liker veldig godt. Sjekk det ut hvis du har tid. Men nå skal vi snakke om Mission Anathema. Jeg husker jeg brukte veldig lang tid på dette den første gangen jeg prøvde. Men jeg har funnet en ganske fiffig vei å gjøre dette på, og du sparer da veldig mye tid. Og det er veldig lett også, men viktig at du følger timinga som jeg gjør i denne missionen. Ellers så er det vanskelig å få til. Ok, fram med anestetikken. Og så look through keyhole, så ser du da vakta vi skal ta. Og vi må ikke vente til at han går til busken for å pisse. Vi tar han faktisk idet han kommer ut døra. En liten bug som vi exploiter. Så vi står rett og slett bare og presser mot døra her. Og da vil han på en måte gå igjennom døra litt, og vil faktisk ikke se deg der. Og da kan du ta han ut med en gang. Og fordi det ser ut som du bedøver ballene hans, så trenger du ikke tenke på det. Jeg vet i hvert fall at han har kommet til å ha dårlig ereksjon de neste timene. Ok, nok om det. Nå skal vi ikke dra det for langt. Det er mye unggutter og jenter som hører på, så en skal passe seg på hva en sier. Men ellers må jeg poste en explicit lyrics på alle videoene mine. Det gidder jeg ikke. Ok, Hitman. Contracts, nei, unnskyld, Code M47, da kan man egentlig bare løpe gjennom alt. Men her er de litt mer skeptiske, så vær obs på når du løper og ikke løper. Men prøv å holde et jevnt tempo her. Grunnen til dette er fordi vi har en del ting vi skal rekke. Så vi kan egentlig begynne med det første punktet du må rekke, er faktisk den døra her. For det kommer en vakt rimelig fort. Der er jo den. Og så skal vi gjøre et lite løpetriks som er greit å bruke av og til. Og det er at vi løper att og fram hit, her sånn. For vi vil at vakta oppe i andre etasje skal se mot lyden, for da vil han se, lure på, hva var det? Og vil da snu seg mot lyden. Det kan du gjøre i veldig mange situasjoner i Hitman 2. Så når du ser når vi kommer opp her nå, så står han da med ryggen til. Og da kan vi enkelt passere han. Og nå så du jeg snek litt mye. Du kan begynne å gå litt tidligere og komme deg opp litt fortere. For nå vil du se hvorfor vi har gjort alt så fort. Det er for at du skal komme hit før mafiabossen kommer ut den døra der. Og du ser nå, selv om jeg var ganske rask, så er det bare så vidt. Det er faktisk, snakker vi om millisekunder, altså. Ok, så tar du mafiabossen. Viktig nå at du plukker med deg roomkey og tar med deg revolveren. Jeg kommer til å poste alle våpnene jeg tar med, for du kan jo samle på en del våpen her i denne missionen. Unnskyld, dette er Silent Assassin. Så jeg kommer til å poste alle våpnene vi tar med oss. Snik her også, fordi vi vil gjerne at vakta ikke ser mot døra når vi skal ut. Og så tar jeg selvfølgelig med meg golfklubb. Den har vi heller ikke, så den vil jeg ha med i collection. Og da ser du han står fortsatt den samme veien. Og så er det egentlig bare å løpe. Så lenge du er på denne timinga, så er det ingen vakter her. Så da er det bare å gi jernet. Vær litt forsiktig når du kommer ut den døra her. Men jeg løp bare, det gikk visst. Ok, skal vi sjekke og finne presten, som da ikke er der vi trodde han var. Så det vil være en del av storylinen å finne den presten. Han er da tydeligvis blitt tatt av noen russere. Og det er neste mission, handler jo om russere i hvert fall. Ok, det er strengt tatt det. Bare pass på her nå at du ikke løper forbi vaktene, da blir de veldig skeptiske. Og så er du egentlig home free. Og selvfølgelig, alle missionene jeg gjør er jo på professional og Silent Assassin rating. Så det er klart det er det også på dette. Dette er også faktisk en all zero, som det heter. Det er ikke målet mitt på alle missioner, men jeg gjør det så mye jeg kan. Og du får da et bonusvåpen og alt på null og Silent Assassin. Så, og ganske kjapt. Så jeg håper at dette var til hjelp. Jeg ser dere i mission 2. Hei!